Velkommen hit, Bård og Vegard. Tusen hjertelig. Dere driver med et program for tiden som heter Hvem kan slå Ylvis, og hvor man kan vinne 1 million hvis man slår dere. Er det så enkelt? Nei, altså, jeg vil jo si det at det er godt for selvfølelsen min at man på en måte, det å slå meg er verdt 1 million kroner. Ja. Det er ganske deilig. Men gjelder det liksom hva som helst, eller? Ja, det er en ganske stor blanding av ting. Altså, hele konseptet her er at det er 4 deltakere som er plukket ut av det norske folk, da. Folk som har meldt seg på og sånn. Og disse skal konkurrere med oss. Hver av deltakerne skal gjennom 15 øvelser, så til sammen for oss da, så er det 60 forskjellige øvelser som vi må konkurrere med folk i. Og vi er ikke sånn veldig konkurransefolk sånn fra fødselen av. Ikke så veldig atletiske heller. Så det er veldig interessant for oss, i det minste. Men det er ikke bare atletiske ferdigheter, det er jo mye quiz og det er jo alt mulig liksom, dominostabling og... Dominostabling, ja. Det er dumt vi ikke har dominobrikker her, selvfølgelig, for det er vi jo kjempegode på, men quiz, der kunne vi kanskje prøvd oss på et eller annet. Kanskje. Ja? Kanskje ha en god følelse etter en god runde i helga, så skal vi prøvd. Det kan vi gjøre etterpå. Ja. Jeg tror det er noe av det mest radiovennlige i alle fall, for jeg skjønner jo nå når man sitter og tenker på at dette var et TV-program, ikke et radioprogram, mye av de tingene som kanskje ikke ville egne seg så godt på radio. For eksempel klossestabling og sånn, så det blir jo kjedelig i lengden. Monstertruckkjøring er jo heller ikke noe sånn typisk radio. Men pingpong derimot? Få lov å kjøre monstertruck? Det er en grunn til at jeg har vondt i nakken i dag, men det er en helt legitim grunn. Det tror jeg er det gøyeste jeg har gjort i hele mitt liv. Det er så rått å se på det. Ja, det er veldig kult. Hvor kjørte vi den? Nei, vi lagde en bane. Vi holder til ute på Hellerudsletta. Har jo fått et svært område til å holde på, og der er det bare bygget opp de sykeste ting. Hvor mange hestekrefter var det i monstertrucken? 1500 hestekrefter. Det var litt sånn store forberedelser og mye greier de måtte gjennom. Så det var en sånn ting som bare vedkommende som skulle kjøre den monstertrucken fikk lov til å gjøre. Altså, i dette tilfellet ble det Bård. Men bare å stå og se på gjorde at jeg på en måte gledet meg sånn på vegne av Bård, at det var helt, altså det var like greit for meg. Fikk de kjøre over biler og sånn, eller? Yes, sorry. Smadret biler. Kjørte over biler. Må man ha førerkort for å kjøre monstertruck? Nei, det tror jeg ikke. De som eide monstertrucken var veldig sånn relaxed på akkurat sånne ting som det. Ja. Nei, jeg skjønner at vi har gått glipp av. Det blir litt pinglete med quiz i forhold til monstertruck. Det blir det. Det ble kjedelig plutselig, hørte jeg nå. Kanskje vi kaller det for monsterquiz da? Da høres det straks Dere kan jo lage lyder og sånn. Ja, sånn. Ja, der har vi. Vi har da, siden dette er så godt forberedt, så har vi da funnet frem etter tips fra gutta her, som sikkert har lest på forhånd, vi antar det. Ja. Dagens VG-quiz. Og her, temaen i dag er Skottland og poteter. Yes! Ja. Midt i blinken. Vi begynner med Skottland, og i første runde her så er det da... Svarer fortest mulig, sant? Jeg svarer fortest mulig. Ja. Skal vi lage lyd og sånn... Ja, det må du gjøre. Man må si navnet sitt. Ja. Navnet, okay. Si navnet, og så svaret. Og jeg stiller spørsmål nå i første runde, så det er Jan som forsvarer radiofrokostens ære. Null svett. Og jeg spør, hva heter Skottlands nasjonaldikter som blant annet har skrevet Auld Lang Syne? Jan. Ja, Jan? McGormack. Ja, det var nær, altså. Vi må jo nesten gi poeng for det var Robert Burns. Ok. I hvilken fotballklubb fra Glasgow har tilnavnet The Boys? Map! Ja. Celtic. Celtic er helt riktig. Fantastisk, et poeng. Han sa ikke navnet sitt. Vegard, men han heter Bert blant venner. Ja, okay. Så alle kaller han Bert. Hvilken by er hovedstad i Skottland? Jan. Først. Jan først? Først. Var det... Ja, men, det var først, men er det lov med... Var ikke du Bert, da? Ja, jeg vil gi en til Jan, jeg, altså. Ok, Jan. Hva var spørsmålet? Hovedstaden Edinburgh, helt riktig. Det er bra, det er 1-1. Hva heter den skotske frigjøringshelten som Mel Gibson spilte i filmen Braveheart? Så han het ikke Mel Gibson, han altså? Han het Braveheart. Nei, tiden er ute. William Wallace. William Wallace? Yes. Nei, de sier vel ikke det i Skottland. Hvilken skotsk by er senter for den britiske oljevirksomheten i Nordsjøen? Det er... Si navnet hvis du kan det. Oljevirksomheten?
Ja. Tiden er ute. Ja. Aberdeen. Ja, der ser du. Hva het stedet hvor skottene beseiret den engelske kong Edvard 2. i 1314? Nå heter han og han får lov å svare. Nei. Han het Bernt. Ja, da må jeg si Ja, det er ingen av dere som vet dette. Det er Bannockbrødren. Ja. Du, er dette en quiz som folk skal kose seg med? Ja, nei. Det er jo en helt syk Vi quiz. dropper, det er 1-1 nå, så og vi går nå over til del 2. Ok, var det jeg som skulle stille den da? Ja. For å gjøre det fair, så nå er det jeg som er Ja. quizmaster, og det er P4 mot Bård. Yes. Ok, Temaet er potet. temaet er potet. Jeez. Nummer 1. Hva er den franske betegnelsen på frityrstekte potetstriller? Bård! Pommes frites. Ja. Ja, det må jo være riktig. Ja. Det er helt riktig. Åh. Hvilket navn brukes nå om det som tidligere ble kalt potetferie? Bjørn, Ja. høstferie. Skal vi se. Ja, det er helt riktig. Ja. 1-1. Jøss. Kom fra Toten, vet du. Fra hvilken verdensdel kommer poteten opprinnelig? Bjørn, Ja, Sør-Amerika. det er helt riktig. Ja, da gir vi oss der, for nå leder vi. Nei, det kan ikke vi Ok, gjøre. en til da. Ok, en til. Hvilken potetsort deler navn med en fransk tegneseriefigur? Si Bård. Bård. Asterix. Asterix. Ja, det er riktig! Hva ble det 2-2 da? Ja, det Det råeste ble jeg en har hørt. million til hver, da. eller? Yes, en mil til hver. Shit for TV Norge. Bare jeg får låne monstersjekken, så er jeg fornøyd. Jeg trenger ikke noe million, For jeg vi fikk han nemlig. Så du kan bare da. Heldig dere er. Og når kom programmet på TV? På høsten. På høsten en gang. Ja. potet. Og Under potetferien. Ja.